Og velkommen til en ny vlogg. Så i dag er det den 28. desember. Det er onsdag, og jeg tenkte det hadde vært gøy å vlogge i dag og i morgen. Fordi i dag så skal jeg først på sånn teorigreier på kjøreskolen, som ikke er så veldig interessant. Men så skal jeg en tur inn til Oslo, til Agnete, for å ha vinkveld med henne og Nelly. Så ja, vi skal ha en skikkelig, skikkelig jentekveld. Så jeg tenker at det blir sikkert kjempemorsomt og kjempekoselig, og så skal jeg sove der, og jeg har fri hele morgen heldigvis, så da skal vi sikkert finne på noe i morgen. Hvis ikke, så går jeg og er litt i Oslo i hvert fall før jeg drar hjem igjen. Så da tenkte jeg at jeg kunne vlogge. Nå skal jeg egentlig bare ta på meg klær, for jeg har på meg pysjen fortsatt, og holde på å pakke. Det er ikke så mye jeg trenger heldigvis, og jeg orker ikke å bære med så mye heller. Herregud, nå driver jeg og ser på gamle collab-kanalen vår. Hva synes du, Agnete? Veldig imponerende greier, altså. Ja. Tatt stemning. Herregud, det er så sykt lenge siden. Skriv en bæsje-emoji i kommentarfeltet om dere følger oss ferdig. Så kanskje ikke bare til jul, altså. Jeg synes det søppelpose er veldig imponerende, altså. Ja. Veldig bra. Over. Det ser som en sånn der... kanin, vet du. Hva heter det? Sånn der sexbunny eller noe, Nelly? Liksom det der, sånn som hun der, Ariana Grande, liksom. Starten, ja. Ja, i starten, ja. Første uka eller noe, var ikke det? Wow, shit. Det er redigering. Wow. Det er liksom blurret ut ansiktet ditt. Det er ikke partysang, ja. Du er flere, hvis du husker meg. Hva er det første gang? Dette er hva vi trenger for nå. Vi trenger vin. Og... og boys. Boys. Nå er vi der i stua. Nei, men ta det her. Dere vet ikke hva det er, venner. Det er en pen... det er noe dere lærer hva er når dere er 18 år. Appelsinus er det viktigste. Både under fest og etter fest. Jeg tror ikke du kommer engang, ja. Så nå skal vi legge oss, og hva skal vi gjøre for noe? Vi skal se på dritkjedige youtubere, og sånn at de sovner. Så nå sier vi natta, så ses vi i morgen. God morgen! Nå skal vi fikse oss, og så skal vi bovle i laserbordet, eller et eller annet morsomt. Ja, og spise frokost på et eller annet drittsted. Så let's go! Dagen! Kan du stikke på kontoret? Nå er vi på Nordic, og jeg ser helt fucka ut, og nå vi prøver å finne på noe morsomt å gjøre. Men vi vet ikke hva helt ennå, hva vi gjør. Nei, vi får se. Ja, vi får se. Vi drar hjem til en av dere. Ja, helt klart. Denne vloggen her ser dere om 3 uker. Så nå er vi på Oslo S et sted, der det er masse kaféer og sånt nå, for å drikke kakao. Jeg har vært her en gang med Sofia før. Ja, på Østbanehallen, ja. Og jeg har vært der med Sofia en gang før, og da drakk jeg en kakao der, som jeg synes var utrolig god, så da gikk vi hit igjen. Kom, så hadde jeg laget en med fingeren min. Nei, okay, sånn, vi har funnet ut hvor Agnete bor hen. Agnete står A, Huseby. Det mangler en E da, men det er for Agnete Huseby. Det er deg. Du bor der inne. Du bor der inne blant de fine møblene. Her bor Agnete Huseby, som er deg. Gjett hvor mye den koster. Masse. Det koster 57 000 kroner. Hæ? For den der? Så nå er vi på vei til bowling, for vi skal bowle med meg og Agnete her. Og så er det hvertfall med Maria, Tara og Thomas vel. Og vi har prøvd å ringe Nelly for å gikk hjem for å sove litt i rand. Men hun tok ikke telefonen, så hun sover sikkert fortsatt. Så jeg vet ikke om hun blir med da. Vi vinner, eller jeg vinner da. Nei, jeg vinner. Jeg er dritgod liksom. Bare spør de andre vennene mine som har bowla med meg. De kommer jo aldri på førsteplass. Nei, så vi skal finne det nå. Jeg tror vi er ganske nærme nå, så. Du klarte å hive ballen? Ja.
Det var bra. Oi, oi, oi. Hvordan føler du det? Gleder, gjør det ikke det? Jeg har en sånn skjev greie som jeg gjør også når jeg spilte håndball før. Så noen ganger så plutselig bare klarer jeg å vende hele armen. Så plutselig så bare går det helt ut i feil side. Det er gøy da. Det er skikkelig kult der. Det er det. Så er det Sara sin tur. Bra du gjør som meg, da. Meg jo. Åh, Thomas får full score.